som han sa Snorre. Eit lite bu bedre enn inkje. Heime hver mann herre. Med det det på tide å spørre. Hvem denne herren? Jeg mener, hvem egentlig naboen? Nabo betyr en som bor nær. Og det det som skiller naboen fra hva som helst annet. Naboen alltid bodd nært. Naboen like gammel som menneskene selv. Naboen han eller hun eller det som oppholder seg like ved grensen til det som deg. Hvilke naboer du? Og hvordan du selv som nabo? Stopp rett før den lyseblå bygården der fremme.